ta frostet var færre ur hjørene, såtte Mumi mamma graskar fra. Jeg fikk et av freie for lenger tøysujane, det kan sko gammal. Det halda seg annars lunge. Det skulle være bare kall og kvemblommer, men nu halde jeg ødler og loika. Jeg sover unga frukter. Her er sjufrat som knoppar, og... Ja, men så få av de ikke graskar. Nei, tog verre. Utliten er ikke alt oppgjørst. Nei, på jeg nå. Her er min sanna kventblomma. Nu skulle du bare ha några kallblommer røysene. Så må ni løyter. Man og ni behøver orska blomstra. Og når 2 dager skjøttene kom min sann trutjar kallblommer. Men mamma, vi tar ikke graskar til jar. Jeg vet. Og I løtene synes at vi verre så vidt alls ikke graskar på og I år. Nei, olvara? Ja, det ser så løs ut. Og jeg som elsker graskars tørste. Eisni er. Det tår jo ikke lova. Hetta ser alls ikke gærlig ut. Hva vet noe graskar himmel? Oi, kanska. Det er alltid friere enn ofte. Nu må vi vågne at det blir høyt størst. Satta sida så kom bara 8 graskar, men Mumi mamma var sera glad. Nu hette det. Røyn nu å få som mest på sjur. Ja, öll skulle släppa smakka. Helt otroligt. Så størst graskar har vi jo kan se fyrr. Vi gjør var det så størst. Hvordan kan hetta bæra til? Jeg skiljer det ikke. Det var kanskje regne. Fantastiskt. Man har så størst graskar smakka vel. Vars du kvæt? Jeg halte det kan være oppa til større. Hva? Jo, tog det øyneste graskare, så kanskje drevet av kraft fra hinnen, altså elektrisitet. Mumi mamma. Og for å lette det vekse så størst som det vil. Hun har verst. Men si ikke, jeg halte det skal være et løndarmål. Nu så. Så vil det pura oppherren. Nu skiljer jeg. Takk. Mummi mamma, sier du ikke ena for lenger tog så igjen jeg vet helst bare finne 8 graskar I år? Nå sier jeg til. Gjør du ikke? Jo, hva sier du? Og så lover du at vi skulle få graskarstørste. Minnes du ikke til, mummi mamma? Jo, nå du sier det. Nå måtte graskar være så størst at vi kunne ete det. Helt du ikke? Ja, størst og størst. Er det spilt? Nei, det skal jeg ikke si. Ja, men er det ikke noe størst? Nei, nettopp. De heldur veksa sin til enn. Ok. Jeg færger litt I ørende. Fikk du ut til Kalle? Nei, jeg bare rent ut til fru Filipjong. Så. Tror du meg ikke? Jo. Satta sier så færger jeg til henne da. Tror at det er det? Kan jeg kanskje ikke færge ut til Filipjongene så ofte jeg vil ho? Jo, sjálvan kan du det. Jeg færger og hvordan så iver her nå. Ja, men kvart I verden bær I Mumi mamma. Jeg dov ikke særlig vel at ligge. Hei, Mumi mamma! Skunda der!
Åh, vad nu? Det graskar? Kom själv och hick! Hick! Det blir bara större och större! Åh, nej. Ha? Nu blir det så störst att det sast länka löj. Rätt ut du! Och i bilen känner jag ska sucha det än. Vi tar oss namna också om! Hur menar du? Också där och stjälta! Åh, stjäl graskar som är och nej. Vi må vara sera världen! Vi må kräkva det. Ha? Ja. Ja, nu sast det hos Rike. Nu händer inte. Men folk är alltså öjliga förviten. Är det det? Ja, det kunde väl hända att de fick gå i jättekvätter innan prestige. Är du inte av löntarmål? Oj. Vad hände? Mumi mamma. Åh, jag var bara inte klompret, lille mun. Ja. Kvart ligger här, Jarsta? Det är storen. Kvart här. Mumi mamma blev så omdålig. Hur tog ösne varnast här? Vad är det som bäger henne? Jag vet inte, men jag har väl lagt en mestjes att hon lyra sin dräva. Oj. Och Johanne breit om en av lärsken till ommo. Oj, herrlands navnet. Kan du inte röjna tåsa vid henne? Ja, hur skulle det annars? Rätt ut du. Jag ska göra det. Men min pappa, hon må inte få främre av att bestura för henne. Tog så väl illt värre. Nettopp. Hej, är Mumi inne? Hallå! Aha, Vad har också du? gräs... Vötlen. Vad säger du? Jag vill du. Jag vill bara veta om Mumi är inne. Snart ska det han är sjuk. I har storen. Vet jag? Hon är bara sin dra kryme. Aj, det var inte det jag inte vill, lilla mor. Så för en stor du Sofira? För Mumi mamma. Några bäger henne? Hon har blivit så lögen allt igen. Satt att säga världen är sin underlig. Jag tror ästne varnast då. Så lejs vara folk hade vara gommel. Hon är inte gommel. Hon stod och gåna upp i lopp. Och vad om det? Hon huxar bara om väckret och sovare. Nej, det är också näck värre. Helt du vi får regna morgon. Nej, hver vet. Det var inte det. Jag vånar jag vi finner regn. Annars vet jag inte. Annars var du inte kvar. Jag har alltid färd inte dövran. Börja bara bil. Vi är ju tjun, inte så? Ja, men kvart huxar du fyra där? Tjunafällar har avbyrda kvar i en öron och mävern har skilt att hjälpa kommande om hon av onklar orsök hävt att trobult. Och nu vill jag hjälpa. Hjälpa kvarjon. Det är självande. Hur är det? Det säger sig själv. Det är inte det. Oj, mer bäger inte. Men jag helt... Mumi säger att du styrde för jankron. Så mannen var miskilt okkurst. Och tog vi mer bakar alls inte. Nej. Jag råkar inte helt rätt. Det känner jag mig. Och vad ska det göra? Jag skulle inte ha rätt år om man vill styrta. Jeg fer opp i morgen. Jeg kunne kanskje fer opp i det, men snart til helten skulle boja. Det är snart till som mätet nu. Ja, vi bare skiftast om å gjøre med. Men Mumi, gåe, du sagt ikke at du fruskret sjølver. Han huxar om Mumi mamma. Ja, Hon är blivit trill runt i hötten hon.
Nei, hva sier du? Ja? Jeg kom jeg bare til suppe. Å, takk. Hun gjør ur graskar. Hun ser leskelig ut. Mumi, mamma. Hæ? Du renner så kjøtt at det nesten ikke feit i atter. Jeg sa det ikke. Si meg, hvor skonta du det så? Nu er det 2 dager siden jeg sa det. Sa hva? Ja, altså, grunden er det løntarmål. Så? Stinky, det er sted. Du hever ikke noe med det. Jeg hukte bare at det graskar er utrolig størst. Er graskar? Nu varst du løntarmålet. Jeg gav her. Ja, vi hilde det løgnlig til jeg atle at jeg skulle komme øverst og ødel. Men nu har vi Stinky funnet det. Jeg kan ikke si annet enn at det største løgndamålet jeg har sett. Og jeg nå, hver kom Stinky? Hei, hva flere til? Åh, som det er størst. Vekser det enn? Jeg vet ikke. Detta var våre som leindarmal. Nu skiljer jeg betur hvor du var så løyen. Er det etande? Ja, sjålvande. Vi kom ganske felt da. Du og dine pengar. Er det nå mykje til å ha et år? Hva skal være oppåt større? Men onkel kan komme og stjæle da. Nu er stinkt jeg å si at det kommer kjøtt alle mumideler rennande. Og så vær folk ur öllum mumidalen kom at hitja og undrast av at ha overstora graskar. Orsaka! Kom til sagt meg hver jeg finner det overstående graskære? Kom vi mer. De må boja til tida tørn. Vi kunne se folk gråpa til atlattene. Oi, hva som er negv? Jeg sier at mamma hun skulle kreve et og penger. Vi er ikke butter. Det var just det mamma og pappa også sier vi med. Men jeg halte til han som er butter. Kom nærre. Jeg halte du er offeren. Takk, takk. Poika! Det er negv større enn jeg vant deg. Og hoksa der, hva vekser den? Her må være nøyet ved en nærre vysendaligere kanning. Her kom utrolig nek folk at hitja. Nu må min mamma våga giten. Sier meg, hva først du ikke inn og vetja det, mamma, pappa? Ja, nu färdig. Jeg må si at det er en kjel til langt når jeg sitter her og værhalde hver natt. Takk etta. Jeg vågner graskar kjøtt kjøkst av vekse. Så jeg må si, Gå nå. god natt, Mumi. Jeg bjør 100 gullmynter. Ja? Ja, 4 graskar i sjálvande. Nei. Ha? Jeg skiljer lærnen av tiden her var en annan kjeipare, men så sier vi 200 mene.
Betta graskar og ikona min, og jeg husker ikke om vi selja. Låt meg få år og han har beina veien. Hva er hun? Jeg husker om å være ved hus og rotta. Men vi kunne ikke selja graskar, så vi vet at lakkene eta det. Hva er brottsverska eta slukt listavekk som hatta? Brottsverk? Ja, till läge. Det er midt om nattena. Jo må jeg verka. Mumi pappa. Vad är det? Men ikke, men nu er jeg verka. Nu, ja, självande. Tack för det. Han ser så svær. Det er borster. Vad säger du? Vad är det? Kvar! Her er det. Tunntjåe kom atter. Ta nå sammen! Tuttbarster og stinker. Stekka stinker. Leit ni rev. Jeg har aldri fått graskar! Risa graskar er så hardt skæl at det bærer ikke til å skjere det ved knive. Mumi pappa nødst å båre hål ut. Oj! Så. Det gjørs den rattelig graskarvarsle, her alle mætrene gjør du graskare. Her var bare graskar tersta, graskar morgen, graskar soufflé, graskar kaka og graskar saft. Västerligt. Det är bästa graskar är näkrande jag smaka. Pura sant. Ja, hetta smakar sannliga vel.
Lutla Mui hei spurt om hon kunde få skale så hon kunde gjøre seg en lille husbords ut. Og av veggen var enn så fratta graskar etter at hon alltid kunde få seg en gåan bita om hon ble sveng om nottena.